Morsaga Bakenga, skal du gjøre teada? Du elsker straffespark, du elsker å chippe. Så er det gjennom til Filip Jørgensen, legger igjen til Morsaga Bakenga. Han får straffespark. Morsaga Bakenga mot Holmen Johansen. Tripper fram, skyter i mål. Morsaga Bakenga, han setter den til venstre for seg selv. Og den går i nota. Og Morsaga, du gir meg fort et smil. Dette her er deilige scener. 1-0 til Odd i Bergen. Kristoffer Larsen gjennom til Morsaga Bakenga, akkurat samme som i stad. Et tørt, skyter i mål! Morsaga Bakenga, han elsker å skåre mål for Odd. Han elsker å skåre mål for alle. Sender opp Odd opp i 2-0, og hvilket glimrende spill det er av Odd. Så er det innkast for Brann. Petter Strand. Tilbake til Kolskogen. Bakenga bryter. Morsaga Bakenga, skal du gjøre teada? Du elsker straffespark. Du elsker å chippe. Og når du nå kan chippe inn 3-0 etter å ha gjort grovjobben selv, ja, da er det ikke noe mer å si. Hattrick hero for Morsaga Bakenga. Tre fantastiske poeng. For første gang siden 2014 så vinner vi i Bergen.